I formiddag slo politiet nok en gang til mot en utenlandsk tyveribande. Denne gangen var det i et bolighus på Carl Berner. Politiet har lenge spanet på disse personene, og flere av dem var godt kjent av politiet. 25 politimenn var med i denne væpnede aksjonen. 19 personer ble pågrepet, 18 av dem var rumenske statsborgere, 4 var kvinner. Det ble funnet store mengder tyvegods i huset. Det er gull og smykker og verdigjenstander som du kan finne i en norsk bolig. Det har vært en sterk økning østeuropere og særlig rumenere som er tatt i forbindelse med innbruddssaker den siste tiden. Fra mai og ut 2009 så har vi etterforsket bortimot 270 saker, og vi har pågrepet over 80 utenlandske borgere. Justisministeren har tro på at det vil bli slutt på at omreisende utenlandske kriminelle reiser til Norge og gjør innbrudd i villaer og leiligheter. Når det gjelder det å bekjempe kriminalitet, så har vi i regjeringen sett såpass mye gode resultater vi har opp gjennom de siste 4 årene, at jeg også tror på at vi skal klare å få ned dette. Og det er helt avgjørende, for det skaper veldig mye utrygghet for mange mennesker land og strand rundt. Ja, det er vel nesten mest dominerende kriminalitetsfenomenet ved siden av vold mot kvinner og barn. De pågrepne har i dag sittet i avhør. De blir vurdert i forhold til fremstilling for varetekt i løpet av de første dagene som kommer nå. Og så er det en masse arbeid som ligger i blant annet å spore gods tilbake til hvor de måtte høre hjemme.